Det er en desinfiseringsmaskin som fyller hele rommet med en tørr aerosol, og som sørger for at alle mikrobene der inne fjernes. Hvorfor er det her så viktig for oss i Stabæk, en tippeligaklubb? Hvorfor skal vi gjøre dette? Det er en preventiv metode for å hindre smitte av spillere, idrettsutøvere, og for å bedre inneklima. For det er jo bare å tette rommet helt, så ikke det siger ut noe. Vi har et samarbeid med Norsk Roforbund. Olav Tufte har lenge brukt vår metode før han skal i større konkurranser. Vi har også en samarbeidspartner i Danmark som nå er nede ved Paralympics, hvor de gjør det samme for de danske utøverne. Jeg kommer til å stå nå i 1 time og 8 minutter. Hvilken effekt, hvilke resultater har vi sett av desinfiseringen? Vi skal vel ikke hevde at de to av de fire bronsemedaljene er våre, men vi setter jo stor pris på at ingen av utøverne ble syke, roerne, ikke ble syke, mens de var i OL. Hva kan dette bety for Stabæk? I høst, vi ligger jo litt utsatt her på tabellen, og vi trenger at alle holder seg friske. Kan dere bidra med det? Jeg tror absolutt det, og jeg tror ikke Stabæk ligger utsatt til lenger. Jeg tror bare det er litt langsomt å komme i gang, og det blir en fantastisk avslutning på sesongen.